Før vi tar den lille diskusjonsrunden her, så har jeg for en annen sammenheng, men jeg satt i går og tenkte at det kunne kanskje være litt nyttig for deg å ha. Så har jeg kopiert en artikkel som kommer inn på dette med, eller ganske systematisk, gjennom kommunens beredskapsplikter, men spesielt knyttet opp mot samarbeid eller forholdet mellom politi og kommune og fylkesmann. For det er et sånt trekløver som er ganske viktig. Og det kan jeg kom på det i går, hvis dere er interesse, så kan dere bare skumme gjennom dette notatet her. Jeg legger dem ut. Jeg vet ikke hvor mange det er. Sånn. Det er i hvert fall, hvis man skal sitte og terpe litt på dette her, så har man i hvert fall noe. Og så hyggelig, vi har et nytt ansikt her. Ikke fordi at de andre er kjedelige, men fordi at det er det første gang jeg. Velkommen, du kom fra Molde sykehus. Hva heter jeg? Siv Hege. Siv Hege. Siv, ja. Og da har jeg også orientert henne om at denne oppgaven, og i forbindelse med at saget kommer her, så er det ideen at vi skal ha en liten case. Jeg er ikke helt sikker på hvor han legger opp det, men da er det, tror jeg det er hensiktsmessig at dere prøver å finne den og etablere den gruppen som dere likevel skal fortsette med i den gruppebesvarelsen. Så tenk på det i pausen, eller? Ja! Det er ganske utfordrende å stå sånn time til time og dosere. Så for meg det, så hadde det vært veldig fint om vi kunne nå tørse i gang litt diskusjon, spørsmål knyttet til dette. Vi ser jo det i avisene, at nå har regjeringen satt i gang med støtte i Stortinget. Det er et prinsippvedtak i Stortinget, at man skal begynne på en kommunereformprosess. Tanken er da at landets over 400 kommuner, det er ønskelig fra mange nivåer, også politisk, fra sentralmyndighetene, at man får en reduksjon i antall kommuner. Fra før av så har vi et dokument som for dere er ganske viktig. Det er politianalysen, som også foreslår en omstrukturering. Og så har vi den NOU-en som dere har fått, 2013-5, som går på dette med forsterkningsutvalget. Og så har vi brannstudien. Så det er altså på viktige samfunnsområder, veldig viktig når det er knyttet til organisering, så er det mange store spørsmål som er i spill. I dag så tenkte jeg at vi kan ta fatt på et av dem og dukke litt inn i problemstillingen ut fra det vi har snakket om. Nemlig, er kommunens evne til å ivareta sin beredskapsrolle på en god måte lagt inn som kriterie i reformprosessen? Det er ikke sikkert at noen av dere vet det, om det er, men det er et spørsmål som jeg stiller meg. For jeg er sikker på at blant de tingene som man nå diskuterer i Molde og overalt, hvor man har satt i gang disse møtene, det var et stort igangsettingsmøte i går, så jeg tiden skal av i dag, eller var i går, hvor fylkesmannen kalte inn alle, og ordfører og kommunepolitiker rundt omkring i hele fylket, de satt da på et eller annet hotell, og så kastet fram problemstillinger som refererer seg til en mulig kommunestrukturreform. Og dette er kjempestore spørsmål. Og hovedspørsmålet, tror jeg, det er hva bestemmer man seg for skal være i statlig sektor, altså på statens sentralnivå, og hva skal man ha på kommunenivå, og så ligger usikkerheten, skal man ha noen nivå imellom? Men i alle fall så synes det som om at man tar sikte på å få større kommuner og mer myndighet og oppgaver tillagt kommunene. Det virker som, sånn tolker jeg det, og jeg går ut for at mange som har tolket det samme måte. Spørsmålet mitt da, det er i hvilken grad har man sett hen til beredskapsspørsmål når det gjelder kommunestruktur? Og det er sikkert noen her som vil kunne si det at ja, ut fra beredskapshensyn, så kunne jo hele Nordmøre være en kommune. Andre vil si at nei, det er viktig at vi har ikke fullt så store enheter. Vi kan
velge noe som mye mindre. Nå har vi fått tunnelen, altså Kryfast-tunnelen noe en ting, men også Atlanterhavstunnelen, Averøya. Averøya har jo kommunestyrevedtak, nei, ikke kommunestyrevedtak, men de har altså sondering, men synes å være åpne for Kristiansund og Averøy. Dette er i hvert fall prosesser som kommer til å gå både i, blant lokalpolitikere, men ikke minst også i næringslivet, det tunge næringsliv, som kommer til å være opptatt av dette. Så tenkte jeg vi kunne ha en liten pep-talk, brainstorming, på hvilke forhold i relatert til beredskap er som er viktig. Kom igjen! Ja, lokasjonen av sykehuset er også veldig viktig. Plass i... Og det er jo en ting der høyskolen i Molde, de kommer jo med et sånt fint spørsmål, det er jo rett sine på sin egne sider. Kan vi stole på SINTEF? Det viser jo at de legger til grunn kanskje ikke så veldig viktige ting med tanke på beredskap da. For hvor skolen skal lokaliseres. Er det han som sier det, eller er det du som sier det nå? Det er dem som sier det. Høyskolerektoren sier at det de vil legge vekt på, med tanke på hvor skolen skal, nei, hvor nytt sykehus skal ligge, ja. Det er da det viktigste for dem, det er rekrutteringsspørsmålet til sykehuset. Ja. Og så med det da, så spør de om kan de stole på SINTEF og den SINTEF-rapporten som kom. Akkurat. For det var ikke det tatt stor nok høyde for, mener han da. Og så sitter vi jo her og lærer noe annet på beredskapsledelse, at det kanskje er andre ting som er litt viktigere. Så mitt spørsmål til skolen, litt sånn spydig, blir jo kanskje, kan vi stole på... Opp med spydigheten, det er bra! Sarkasmen i samfunnet må fram, sier jeg. Og i Molde, så burde jeg kanskje lest... olje- og gassinnretningslinjen 064, for eksempel. Hørt hva industrien sier om evakueringstiden fra Nordsjøen. Det er jo en del ting som ikke har vært oppe i debatten, og det har vært unnlatelse fra Kristiansund, og det har vært unnlatelse fra de fagmiljøene som egentlig ble hatt her i bakhodet. Flott. Vil du trykke forsøksvis på neste? For jeg lurer på om ikke jeg har inn en sånn litt momentliste der. Akkurat. Her er vi inne på noe av det som jeg tror folk og kommunepolitikere, sentralpolitikere, vil måtte komme inn på. Geografisk avstand, da mener jeg ikke nødvendigvis nabohjelp i betydning at det er nabokommune. Altså, er det behov for hjelp for noen kommer utenfor kommunen? Altså, vi bor så spredt. Vi har små, relativt små samfunn, men det er beskyttelsesverdige allikevel, selv om de er små. Det er viktig å få fram. Hvordan kan vi sikre en god samfunnsberedskap? Det må det tas hensyn til når man skal diskutere kommunens arrondering og organisering. Man kan jo godt tenke seg store kommuner, hvis man med det har tenkt å ha desentraliserte, skal vi si, ressurssenter rundt omkring. Men jeg synes, som du er inne på, at når man leser om at Høgskolen i Molde er opptatt av at det er så mye kompetanse knyttet til Molde, hvis jeg forstår det riktig, at det av den grunn, så må man liksom plassere sykehuset nær Molde. Kan man snu på det, hvis det er slik at de i Molde mener at det er så lav kompetanse i Kristiansund, vil det ikke være en god stimulanse til nettopp å øke kompetansen og plassere sykehus i Kristiansund? Altså, det er mange veier å se på dette. Mange måter å se på det. Så jeg har ikke noe spesielt synspunkt. Jo, det har synspunkt, men jeg skal ikke si så mye om sykehusplasseringen. Men jeg tenker jo på dette med beredskap. Fylkesmann Solvorn, som vi har vært innom her flere ganger. Han var på radioen i går, og så sa han at han syns at Asta var et dårlig valg. Det som er interessert her i kurs, det er jo det at hvorfor han brukte formuleringen ut fra beredskapsmessig hensyn, sa han. Og det er faktisk første gang jeg hører at han involverer seg i å argumentere for beredskap i denne relaterte sykehussaken. Han brukte da som konkret at dere fra brannvakta ville bruke så lang tid på å komme til en brann, og vi må jo unngå en brann på sykehus, naturligvis.
men hvis det skjer, så må det være mulig å få akutt branninnsats i løpet av ikke for lang tid. Det er hans argument. Og det er et relevant poeng. Men slik kan vi jo spørre på mange andre sektorer også. Dette med avstand, jeg vil fokusere på en problemstilling. Dette med avstands, store avstander, eller store områder, kan ha sine fordeler. Men man må være klar over det også har sine ulemper. I forrige time så var jeg inne på dette store avstander til redningstjenestes ledelsesapparat, hvis det er der ledelsesapparatet skal være, hvis det ikke skal være et helt annet sted. Det har da store betenkeligheter knyttet til lokal forankring, legitimitet og troverdighet. Det er jo litt spesielt hvis den fylkesmann uttaler seg om responstid, og så har han kanskje ikke hørt om at brennstasjonen må flyttes nærmere sykehus. Ja, det lurte jeg på. Ja. Hvis det blir et sykehus plassert et eller annet sted, så vil vel deler av, skal vi si, andre ressurssenter flytter etter. Sånn trodde jeg kanskje det ville bli. Hvis vi får et sykehus på Asta, så vil jeg ikke tvile om at mange firmaetableringer og befolkning vil flytte faktisk til Hjemnes og Høgset-området. Får vi... Det vil bli helt annet. Hjemnes kommune må jo ha en helt annen beredskap dem, og samtidig så vi vil flytte nærmere uansett. Jeg tipper det. Dette vil jeg ikke bli sitert på. Slå av. Men jeg tipper jo at det er ganske opplagt at Hjemnes kommune ikke vil eksistere som egen kommune hvis vi kommer dit hen. Ja. Jeg har ikke lyst til å kaste inn i sykehusdebatten, men det mye står for revisjonen, politidistriktet som du nevnte, og det ledelsesnivået som står, og kommunene, og demografisk da. Ja. Jeg tror nok Møre og Romsdal endret seg veldig mye demografisk. Og det må jo også beredskapen gjøre, og i forhold til struktur, for det har jo litt grann det, i forhold til hvordan vi skal håndtere situasjonen fremover. Mm. Og for meg da, hvis jeg tar på meg politihatten, så er det klart at det er litt annerledes å møte Kristiansund kommune eller Molde kommune, for da treffer du profesjonelle aktører i kommunen, ikke sant? Du kan forholde deg til, og så gjør avtaler med, og du kommer liksom videre. Men i små kommuner så treffer du ikke på samme måte de samme personene. Nei. Men de har en mye mer lokal forankring. Mm. For eksempel til Husøy eller til Nisund Bruk eller til Husøy. Ja. Så i hvert fall i mitt hode da, så håper jeg selvfølgelig at det blir større kommuner. Ja. For at det har litt grann med å ha fagmiljø, og så har det litt grann med rekrutteringer. I små kommuner i Møre og Romsdal, ja, for de som er lengst unna grena, både de lengst nord i Nordmøre, en del romsdalskommuner, og Søre Sunnmøre, de sliter skikkelig med å få kompetente folk til kommunen sin. Og da tror jeg at nøkkelen er kanskje å ha større kommuner, for at totalberedskapen på hele området blir bedre totalt sett. Og det er jo sånn for meg som, i hvert fall i den rollen jeg har som politi, at jeg skal dra som en satellitt og så klare å håndtere ting da. For meg så er det sånn der hands-on, for det er noen beslutter å bestemme å sitte i stad, men noen skal faktisk utføre det på stedet. Ja, ja. Det er egentlig redningsstedet siden, noen er faktisk hands-on, og da er du avhengig av at du treffer en lik organisasjon. For også for å løse ting i fellesskap med samvete, likhet og lærer og ansvar og sånne ting. Så derfor håper jeg selvfølgelig at det blir en kommunestruktur som er av en viss størrelse. Ja. Det hadde vært en større trygghet for å utføre jobben min. Ja. Det er mange sikkert som kan slutte seg til det, at det er mye fornuftig i det synspunktet. Ja, men da er det kommet mye da i forhold til... Vil du snakke litt høyere? Ja, forslag i forhold til hvordan en kommune i antall mennesker. Ja. Hva er størrelsen på en kommune? Hva er det anslåtte, minimum, maksimum, for minimum? Ja. Så det er jo, for eksempel, Bøtte Nisund og Øyfred har jo snakket om noen år om sammenslåing. Ja. Og de har kommet ganske langt. Mm-hmm. Og det kommer nok til å skje. Ja.
Nu är det sånt att Ultra också följer sig kanske lite grann pressa I förhåll till hälsosäkerhet, I förhåll till gass, inte sant, på Ormenlange och de må kanske ha en rømningsvei också I tilfelle det skulle ske noe där, men men likevel så vil det ikke, det blir vel ikke mer enn 5000, altså, uansett, nei, liksom. Nei. Vi havner kanskje på en 3-4000 mennesker da, omtrent, og ikke hva de vil ha satt. Det velkommet nå, anslagsvis, hva de vil ha av I en liten kommune, da, hva vi skal kalle en liten kommune. Har du hørt noe tall der? 15 000 kjører da. 15? Ja, ja, altså, jeg jo så gammel, jeg husker Sandmann-utvalget. De sa 5000. Sandmann sa 5, som minimum. Men ting har jo endret seg, forvaltning og teknologi og alt dette her, og samførsel. Og nå har jeg hørt at noen mener at det ønskelig med cirka 20.000. Det tror jeg ganske urealistisk. For vi må jo være oppmerksom på det at folk bor spredt. Og de forventer å ha delaktighet I beslutningsprosesser. Og for eksempel Smøla, som et ganske godt eksempel. Smøla har, husker jeg feil, ca. 3000, vel 3000 mennesker. Hæ? Ja. Mellom 2 og 3 tusen. Mellom 2 og 3? Ok. Å se en kommune, at Smøla kommune skal nærmest tvinges til å slå seg sammen med andre kommuner, det tror jeg ikke en enkel prosess da. Det tror jeg kan si. Det å drive en lokal forvaltning ja. Håper på det at denne fingerspitstipylen en viktig faktor her da. Skal man slå sammen store kommuner, store områder, så et kommunesenter. Du har ikke den samme gefylen med hva skjer I vårt et nærområde. Det ikke blod mye folk det, men likevel et stort område, det har store konsekvenser med hendelser likevel I området. Ja. Så får vi ikke heller tenkt det andre vel. Styrke den lokale kraften. Men hvordan skulle det skje, mente du? Hva mener du med å styrke de lokale kreftene? For eksempel ute på... Det Sandøy? Jeg har hørt litt... Sandøy, unnskyld. Ja, kommunen heter Sandøy. Ja, ja. Det Harøya. Harøya er øya. Ja. Men hva tenker du på... Hvis vi skulle styrke det lokale evnet til å håndtere beredskapsspørsmål, tenkte du da ved å tilføre når det skjer noe, eller tenkte du mer permanent og langsiktig at man skulle... Begge deler, ja. Og selvfølgelig vil det koste mer penger, ja. Så, ærlig talt. Det tror jeg går bra. Jeg tror det går bra, ja. Men vi må... Jeg tror ikke vi kunne til kronekursen, men hvor mye vi har til å si det. Nei, hva... Nei, hva sier du, Vold? I fremtiden så mange ting som skal styrkes, pleie og omsorg, for eksempel. Kanskje vi trenger robuste kommuner for å ta seg til fremtiden, for eksempel. Vi må tenke slik, ja. Ikke bare på beredskap. Nei. Vi har... Det mange elementer som sier... Det er jo ganske mye kritiske røster som har kommet frem knyttet til for eksempel barnevernstjenesten. Det ikke så enkelt I små kommuner å få til kompetanse I betydning kunnskap som sitter og har komplisert. Det ganske kompliserte saker. Nå har man jo fylkesnemnden naturligvis, men bare på den siden, teknisk planlegging på ingeniører på plankontoren rundt omkring, Battenfjorden, kommunen I Gjemnes, det ikke enkelt for dem, og nå ferieforavvikling og så videre, så skal man håndtere store plansaker I kommunen, og dette tar tid, og gebyren har gått opp, så det har noe med, jeg tror det vil tvinge seg fram en eller annen, strukturreform, men jeg ikke overbevist om at det blir så enda opp med så veldig store kommuner. Da. Veldig store, det tror jeg ikke noe på. Men det noe I likevel hva jeg måtte minne om det. Ja, men altså, den utviklingen jo allerede skjedd I og med at du har sånne interkommunale, ja. Der du ikke klarer, sånn som ja. Små kommuner klarer ikke alle oppgavene som tildelt dem, og så det signalisert at de skal få enda flere oppgaver. Ja. Og da må jo kommunene slå seg enda sammen, eller så må du ha sånn interkommunale... Utvide interkommunalt samarbeid, ja. Og når det da kommer kritikk på at
det ikke styrbart da. Så det jo bare en prosess som går nå, som, sånn at kommunene er nødt til å se på nye områder. Og så det han, jeg la oss artikken til en fylkesmann. Ja. Han presiserte jo at folk var opptatt av at de bodde i en kommune og der skulle de fortsatt bo. Altså, om du om kommunen heter det eller det, det betyr jo det samme. Du bor jo fortsatt. Du jo stolt av den plassen du bor på uansett. Ja. Jeg vet ikke om du har hørt på radioen i dag tidlig. Det var en sånn som er medlem i dette spesialistorganet for regjeringen som er oppnett i anledning kommunestrukturspørsmålet. Og han ga honnør på radioen i dag. Han trakk frem, eller journalisten trakk frem, og han bekreftet at han ville trekke det frem. Sammenslåingen av Frei og Kristiansund, som veldig vellykket. Og det, han mente det hadde sammenheng at det var veldig mye fornuft i forprosessen, involvering, folkemøte på forhånd. Nå hadde man den fordelen at det var ganske naturlig, opplevd som naturlig, fordi at Kristiansund var en arbeidskommune, og Frei ble en bostedskommune. Så der hadde man et veldig godt og naturlig utgangspunkt. Men det er jo ikke slik rundt omkring i alle steder, så det kan nok bli noen sånne tøffe kamper her da. Det tror jeg nok. Ja. Hva har du selv ut av egentlig? Ja. Du kan være flink til å legge frem det som du kan tilføre ved en sammenslåing. Ja. Og ikke bare si at du fokuserer på det skal vi legge ned, og det skal vi legge ned og flytte til sentrum. Ja. Jeg tror folk ser litt på hva de går igjen. Bare hva de mister egentlig. Ja. Ok. Ok. Ja. Men jeg har et spørsmål. Hvordan har kommunen klart å etterleve den nye lovparken? I den artikkel som du nå fikk, som jeg har skrevet, så står det et sitat, altså et ganske langt sitat, fra en undersøkelse om det, som DSB holdt. Hvert år, eller annet et år kanskje, så publiserer DSB en kommuneundersøkelse. Og der kommer det fram at kommunene er på god vei, men det er et langt stykke igjen, til å skal vi si, etterleve loven. Det som særlig svikter, det er på beredskapsplanen og så videre, det er det at de blir ikke oppdatert. Det var en her som stakk meg i hånda i går fra Namdalseid, var det deg? Du som kom med Namdalseid. Og det var jo en beredskapsplan der som ikke var noen hadde sett på de siste 5 årene, eller hva det var? Sist revidert i 05, og nå har vi 14, 9 år siden. Så er det klart at DSB skisserer i det som det fremgår i det notatet, at man er på vei. Og på den veien så har altså selve loven blitt en veldig god startpakke. Men man sliter med fremdeles at det er ujevnt. Det er det som jeg svarer på spørsmålet. Og det tror jeg altså Sager kommer litt inn på, vil du tippe det. I hvert fall her på nyheten. Ja. Men hvis vi ser litt tilbake til sykehussaken, er jo en stor sak, og den har absolutt noe med beredskap å gjøre, helseberedskap. I går så kom jo, var det Shell, eller helikopterperspektivet, som da la mer synspunkter inn på dette med helikopter og transporttid fra sokkel eller fra luft. Ut fra sokkelen, og så kommer du inn mot et sykehus nå i Kristiansund, og så får du da fly. De kommer jo rett nordfra, fra Haltmark, og så kommer helikopterne rett nordfra. Så må de da, hvis de da skulle fly til Hjelset eller et eller annet sted, så vil de i resonemanget være slik at hvis de skal velge en klar, altså ikke instrumentflyvning, så må de da fly over sikt. Og sjøområdet, og det vil innebære en forlengelse på flytid til 20 minutter. Jeg går ut for at dette er kvalitetssikker formulering, og at man legger til grunn at slik er det når de beskriver det. Og jeg vil tro, som beredskapsmessig, at det de der skriver, det vil være et veldig sterkt argument
I lokalisering. Helikopter kommet for å bli. Det en kjempeindustri. Stor betydning, ikke økonomisk, men også transportmessig. Og den trafikken, eller risiko knyttet til uheld ute på norsk sokkel I dette området, som voksne, så vil et sånt synspunkt, tror jeg, komme inn I debatten knyttet til sykehusplattningen. Ja. Javel. Nei vel. Men vil ikke Stril Poseidon? Det en rigg eller en båt? Ok. Ja, sånn da. Beredskapsfartøy ute på sokkelen. Ja. Jeg skjønner. Så det vil, ja, det mener du vil være et argument som må tas hen til. Ja. Mm. Ja. Men vil det, når du tenker akutt situasjoner? Ja.
vil havet kunne representere noe transport, realistisk transportvei da, når det alternative helikopter og luftvei? Ja, men hvor mange helikopter kan du bruke på en akutt i 150 mennesker? Ja. Mm. Det det som spørsmålet. Mm. Hvor mye klarer du å frakte av mennesker som i en akutt situasjon? Og hvor mye kompetanse, eller hvor mye krever det av materieller for å få ut i menneskene på kort tid? Så du mener at sjøtransport en underbudet transportkanal, også i akuttfasen? Ja, det mener jeg. At det vil komme mer den veien i forhold til hvordan vi skal frakte mennesker på. Fordi vi veldig, veldig sårbare på igjen filmer, transport, og akutt, og dårlig vær. Altså det er vind, og det er sne, og det er kantor som helikopter da. Nei. Okay. Det går ikke det. Ok. Hva sier du? Nei, vet du, jeg har jo meninger om det her, altså. Men sykehus og beredskap, det er traume, ikke sant? Det vil si at enhver lite sykehus, jeg har hatt alvorlig traume hjemme, ikke sant? Og da det ett sykehus som gjelder, ikke sant? Det er St. Olavs hospital. Der hamner jeg. Med den jeg hadde med meg. Og for store ulykker, så er det too big to handle uansett da, i et lite område som Nordvestlandet. Og da er det Oslo, St. Olavs hospital, Tromsø eller Bergen som er alternativet. Det kan håndtere. Jeg tror Kurt Aure sa det, at Ullevål klarer å behandle 2-3 pasienter med massiv traume. Nei, 4-5. 4-5 per nivå. Ja, 4-5, og da tenker du 22.7, og det er jo ikke mye uansett da. Og da skjønner jeg at hvis noe stort skjer, så vil det ikke være, det er tre sykehus jeg kanskje ikke vil lyst til å være på, det er Ålesund sykehus, Molde sykehus og Kristiansund sykehus. Jeg vil til St. Olavs hospital. For da har jeg sjans å overleve. Du skal bare stabilisere pasienten, så å trekke det inn i den debatten i forhold til beredskap på sykehus, det noe helt annet, for det tilbud til byens befolkning i forhold til behandling, som det har ikke noe med traume å gjøre, føler jeg. Du skal bare stabilisere pasienten, og så er det andre sykehus som handler, for det krever enorme ressurser for å holde en sånn traumeplass, og det kan sikkert du bekrefte mye mer. Ja, du må være forsiktig hvis du drar deg inn trakkeringen helt uten, og så kan du legge et sykehus på Lombås. Og så plasserer du 70 sikings, som du vet går, og så driter jeg seg. Altså, fordi at du eksemplifiserer med stor ulykkescenario, virkelig stor ulykke. Ja. Men vi har i løpet av året, vi har busser med 6 personer som må til sykehus. Vi har altså skalaen under, og det er mye mer realistisk enn 22. juli-scenariet, etter min oppfatning. Og det i det perspektivet jeg tror vi må snakke om beredskap, så må vi snakke om dagliglivets eller ukas normal risiko for hvor vil folk føle at de får brakt med avrevet arm, og hvor er det hen? Når jeg tenker beredskap på sykehus, så må det jo være i nærheten av der det er mest folk, befolkningsgrunnlag. Der det bor mest folk, Molde bor 25.000. Ja. Det må jo være et beredskap i nærheten av det. Okay. I Kristiansund så bor det 24.000, så må det et sykehus i nærheten der. Ja. Det var en god beredskap. Ja. Det første de sa i regjeringen av Stoltenberg var jo dem som har et likeverdig sykehus i hver sin by. Og så helse mitt plutselig at vi skal bygge 3 milliarder i Molde, så skal vi legge ned i Kristiansund. Det var da problemene oppstod. Etter min mening. Ok, det var historikken. Det er beredskap. Rekker til politiet i Molde i 1970, så var det hvis det var store hodeskader, så ble det jo transportert til St. Olav. Det var jo ekspertene selvfølgelig, men den hverdags kriminaliteten skulle du si, den hverdags sykdommen må jo men nå er det et vedtak som ikke er påklaget. Det er et rettsgyldig vedtak på at det skal være ett felles sykehus, og det har Stortinget, regjeringen stilt seg bak. Og så har de sagt at denne prosessen synes å være en god prosess. Men det er jo det. Så vi må jo regne med at det blir et vedtak om et felles sykehus hvis ikke det er noen
et eller annet sted. Men mitt poeng for å løfte denne inn i debatten, det var jo i hvilken grad er beredskap perspektiv eller et element i kommunereformspørsmålet, men tilsvarende også i kommune, nei, i sykehusspørsmålet. Og det har vi jo fått noen synspunkter på her da. Det er jo bra. Det i hvert fall viser at beredskap er samfunnsaktuelt. Hva sier du? Ja, det, men det tror jeg, altså hvis du snakker om kommunene i sykehusspørsmålet, så er jeg rimelig sikker på at de har beredskapsspørsmålet inne. Men for lokalpolitikere som nå skal begynne med kommunestrukturspørsmålet, så er jeg ikke sikker på om de er blitt inspirert til at nå må de også huske på dette med beredskap. Det er mulig at det har vært tatt og spurt fylkesberedskapslederen om fylkesmannen har initiert det i de innledende samtaler som de nå har. Ja? Jeg ser på at kommunereformen blir veldig mye prat om økonomi og sikre seg arbeidsplasser og i nærhet, at det blir hovedfokus. Ja, det tror jeg også. Uten å se på de mulighetene du har faktisk og administrativt, kanskje det blir en samling av, altså det behøver ikke bety at alle arbeidsplasser behøver være på samme sted. Nei. Men jeg tror det blir fort at de begynner å se hvordan de kan grabbe til seg andre kommuner sine ressurser, og at det blir hovedfokuset. Kristiansund er da en stor kommune, og vi typisk ser rundt hvilke ting kan vi kjøpe fra Averøy eller Tingvoll eller Hjemnes eller andre kandidater. Og at det blir mye av hovedfokuset til å begynne med, og frykten ikke minst fra alle de andre kommunene rundt, og det tenker jeg er helt legitimt også. Ja. I stedet for å se på mulighetene da, for å faktisk få til økt kompetanse, men kompetansen kan gjerne sitte spredt ut. Men det er ikke noe arbeidsmetoder. Spesialisering gir også mulighet til å følge opp alle de punktene som står her, blant annet med vurdering av transportforhold og løkkeindustri og befolkning og utfordringer. Jeg opplevde kommunesammenslåingen og jeg bor på Frei. Han bodde begge steder, både i byen og i Frei. Og da kommunesammenslåingens spørsmålet kom på bordet for alvor, så var det mange som sa følgende. Å, så dumt at Frei har bygd et nytt rådhus. Det er jo helt meningsløst, det er bortkastet penger. I den prosessen som jeg refererte til i dag, som nå har fått god kritikk, så gjorde man følgende. Man signaliserte tydelig at nei, vi skal ha kommunale tjenester i det kommunehuset. Så i dag, hvis du for eksempel har noe med barnevern, og det er flere andre på sosial- og helsesektorområdet, de er lokalisert i flotte, greie lokaler på Frei. I Frei gamle rådhus. Det er et minimum. Sånn må man i hvert fall tenke. Man må ikke i denne kommunestrukturprosessen se for seg, hvis det blir sammenslåing av de to-tre kommunene, så skal alt passeres nødvendigvis til et kommunehus i den største bykommunen, for eksempel. Og vi må bygge, vi må sikre oss arealer rundt i dette kvartalet, for her skal alt inn til oss. Skal det bli vellykket, så må de, ikke folk bare ha delaktighet, men i prosessen, men de må ha delaktighet i de godene som er forventet å komme ut av prosessen. Det tror jeg er nøkkelen. Og det er derfor jeg er litt sånn spørrende til dette med redningstjenesten. Hvis man sentraliserer nå lokal redningssentral til en politioperativ fellessentral i Trondheim, så spør jeg, hvor blir eierskapet fra Kristiansunds befolkning, kommune, brandvesen, og HV11 og så videre, hvor blir det inn hvis det er slik at beslutningsplattformen skal være en lokal redningssentral i Trondheim? Jeg spør, hvordan har de tenkt? Det eneste, jeg sitter litt der nye da, og jeg har suttet som hovedvalgby da i den prosessen der. Ja vel. Og hatt masse gode samtaler med både sentralt og ikke minst med ledelsen her da. Og det er klart at hvis det skjer en stor hendelse, for eksempel i Nordmøre og Romsdal, for meg som er hands-on, så skal vi drive det her 4 timer. Og
ja, ulykker eller søke eller kan det være. Det skal ikke være av så veldig stort omfang før det vi må be om nabohjelp med en gang. Det vil si at når du setter en stav, så den funksjonell, altså den drives, den klarer å drive den I 6, 8, 10 timer, og så har den ingen til å ta av den funksjonen. Det vil si at den ikke stor nok til å klare å handle en situasjon som går over dager. Nettopp. Fjelltunnelen I Ålesund, ja. Der tømte den alt av mannskapet, politiressurser I Ålesund, ba ikke om bistand fra Nordmøre og Romsdal, men drev det selv, og masse regelbrudd, admas, ja, jeg klarer det. På HMS, ja. Fordi at det kostet veldig mye, det kostet 9 tjenestepersoner for å ha en person kontinuerlig på vakt I 24 timer. Ja. Mm. Og da skjønner jeg at hvis vi skal klare å håndtere ting, og I hvert fall en stab da, som skal understøtte de som da på stedet, ja. Så kreves det også at de klarer å håndtere situasjonen over et litt lengre tidsrum. Og det en profesjonalisering, og jeg tror at vi kommer ikke utenom å ha større enheter. Men om den operasjonssentralen for meg, ja. Som innsatsleder, om den ligger da I Kristiansund, eller på Dombås, eller hvor ligger det, har ikke så stor betydning, men man klarer å drive det, så lenge at den kan understøtte med. Men den staben, hvor skal den sitte da? Ja, for meg ikke det relevant egentlig hvor den sitter. Men ikke det problemstillingen her? Den kan gjerne sitte I India, men kompetansen, kunnskapen og rettslig handlende, ja. Som du opptatt av, den viktig at den som da sitter I staben kan understøtte med. Jo. For det det som viktig for meg, for at jeg skal klare å utføre jobben min på best mulig måte for å ha skadebegrensning og så redde liv. Ja. Det er det primære. Men når Tafjord raset går, ja. Så rykker du til Tafjord, eller? Ja, hvis jeg hadde jobbet I Ålesund, så... Ja, ok. Ja. Ok. Hvor skal... Dette en sak som vil ha en akutt fasepreg I mange dager. Ja. Ikke sant? Dette en kjempesak. Ja, det en kjempesak. Ja. Hvor skal ledelsesapparatet være? Vet du, det har egentlig ingen betydning. Fordi at I dag da, så har det ingenting med geografi å gjøre. Det handler om hvor flink for eksempel de som sitter på operasjon til å håndtere politiets kartsystem. Akkurat. Og det ofte den yngste på operasjonssentralen. Unnskyld, hva sa du? Altså, det blir jo skikkelig dumt den strømmen går av, og så sitter du der nede I Tafjord, eller hvor det var. Nei, men altså, unnskyld, ok, men... Ja, for meg da, som opplever live, så det ofte den yngste tjenestepersonen som sitter på operasjonssentralen, som den dyktigste. Fordi de er flinkeste til å håndtere system. Og da liksom hensynet for at en Kristiansunder kjenner like dårlig Aukra som enig fra Trondheim kjenner Aukra. Jo, men nå har du, snakket om operasjonssentralen, ja. Folk på operasjonssentralen. Du I Tafjord, og operasjonssentralen kan være på Dombås. Ja. Hvilke rettslige handlevne har han på Dombås da? Han må jo ha det samme rettslige handlevne. For meg så har ikke det noe relevans, egentlig. Jeg setter politimester på Dombås da. Ja, skal du ha politimester på Dombås da? Hva med brannhierarkiet? Hva med helse? Hva med militæret? Det fordi at mye av det som håndteres på taktisk nivå, og det var inne på I går, at det en endring I nødetatene, ja. Som gjør at ting skal flyttes over kommandomessig, ned fra operasjonelt, ned på taktisk nivå, at det bør styrkes. Ja, men skal taktisk nivå flyttes til Tafjord? Det det jeg lurer på. Nei, til Geiranger, altså til... Det må flyttes til der hvor situasjonen Akkurat. Ja, og da har du HV, du har FORF, og du har FIG, eller Sivilforsvaret, ja. Og du har den som understøtter, ikke sant? Ja. Og dem må jo samhandle, okay. For de skal jo samvirke alt som sted på stedet. Men det viktigste at du har en operasjons... Hvis du kan holde deg for en stab da, som kan gå 24 timer. Ja, dette skjønner jeg. Det operasjonelle, det skjønner jeg. Men det er ikke det jeg spør om. Nei. Det underliggende spørsmålet at dette du nå sier, det står ikke beskrevet I noen dokumenter. Det står ikke. Dere har funnet ut at dette, sånn kan man gjøre det, og det for så vidt greit. Og det kritiske spørsmålet jo det rettslige handlingen. Det det som spørsmålet. Hvem det som styrer operasjonen? Kom igjen. Politidistriktet ble jo nedlagt I Molde og Romsdal politikammer. Ja. Ble jo nedlagt. Ja. Hvorfor ikke opprettholde det da? Det ble jo satt I Kristiansund, som skal styre Nordmøre og Romsdal.
ikke sant? Hva mente du med det? Dokumentet av politimesteren ble jo flyttet til Kristiansund. Ja. Tatt bort fra Molde. Ja. Men likevel så blir det jo styrt fra Kristiansund. Ja, ja, ja. Ja, hvorfor kan det ikke bli satt i Trondheim da, eller Ålesund? Akkurat. Skjønner du? Det å snakke om at det kanskje slår sammen hele Møremsdal. Da blir det jo sentralt i Ålesund eksempelvis. Nå snakker du om Midt-Norge, og da blir det jo sentralt i... Ja, men jeg skjønner takkegangen, men jeg mener at her er det noen som ikke har reist noen kritiske spørsmål. Og det er den rettslige havneemnet. Hvem er det som har kompetanse til å styre brandressursene hvis de må rykke ut til Åknesrenna eller til Stranda da? Hvor er det ledelsesapparatet? Hvis det er noen som har rykket ut på en situasjon i Molde da, hvem skal styre det da? Jo, hvis du har distriktet på den størrelsen vi har i dag, eller noe større, for eksempel fylket, så vil det ikke være noe problem, for da vil befolkningen i Ørsta forstå at det er HV-11, det er våre folk som styrer operasjonen i Ørsta. Men hvis det kommer et snøras i Ørsta, eller Åknesrenna går, så tror jeg folk, lokalpolitikere, brandvesen, heimevern, sivilforsvaret, de vil føle en viss avstand hvis beslutningskompetansen sitter i Trondheim. Ja. Det er mitt poeng. Ja, jeg ser den altså, men som du sier, for oss som er på det leddet, utøvende leddet, ja. For alt du gjør, alt av beslutninger, det skjer i relasjon til noen. Ikke sant? Ja. Ikke sant? Det skjer i relasjon mellom stab, eller operasjonssentralen, forsterket operasjonssentralen, og det taktiske nivå. Ja. Ikke sant? Alt er beslutninger, og det går jo ut lokalt. Beslutningen går jo ut lokalt, men det er tungt forankret i staben. Ja. Og det jeg prøver å si er at de har ikke så stor relevans hvor de egentlig sitter. Så lenge de understøtter med og har sterk kompetanse, stor kunnskap og rettslig handevne, det vil si at de kan faget sitt kjempegodt. Det er det viktigste. Ja, men jeg tror nok at en sånn modell vil bli oppfattet slik at redningstjenesten går i så fall over fra å være et kollektivt, ledet, organisert offentlig apparat til å bli en polisiær aktivitet. Det tror jeg er risikoen. Og det er spørsmålet. Men dette, nå glir det litt ut, men det er jo et veldig interessant tema, for dette er veldig samfunnsaktuelt, og her kommer det noen beslutninger helt sikkert. Og det viser jo at beredskap er virkelig interessante spørsmål, og det reiser mange problemstillinger, det gjør det. Jeg mener, hva er det viktigste? Det er jo hensynet til innbyggerne. Ja. Det er jo dem vi er til for. Ja, ja, naturligvis. Til for selv. Og så det er jo beredskapen for innbyggerne i Møre og Romsdal, som er for meg da. Ja. Som er på en måte er mandatet mitt, og det er liksom har vært etter min mantra, for å si det sånt da. Jeg skal avslutte med et lite mininnlegg. Jeg tror at et fylke, der har du en identitet. Dette er spørsmålet om psykologi. Folk kjenner seg igjen. Hvis det skjer et ras på Ørsta, så tror jeg de hadde ingen problem med å forstå og samarbeide om at man hadde et logisk forklart beredskapssystem à la dagens retningstjeneste, og at ledelsesapparatet med rettslig handel satt i fylket. Det er jeg rimelig sikker på. Hvis man går på lengre avstander, så er jeg ikke sikker på om man får den folkelige tilslutningen og følelse av at dette er et felles eie. Det er jeg ikke sikker på. Det var knyttet til mer til redningstjeneste vi havnet tilbake. Det viser jo hvor sentralt dette er. Nå var det han Sager skulle komme. Han 11. Han 11, han står sikkert på gangen. Ja, nå må vi ha pause til 10 over halv.